har hatt stor aktivitet stort sett hele veien, så nå er jo sykkel blitt sånn at det er nesten helårsidrett, så året de bare fyker av gårde. Det som har skjedd nå de siste par årene, det er jo faktisk at vi har fått bygd oss Norges første minivelodrom, og så har vi fått oss et flott klubbhus. I tillegg til det så er det jo alle disse internasjonale medaljene som både Gunn-Rita og May-Britt har tatt opp gjennom året. I tillegg så har vi jo hatt NM i terreng, og vi har hatt NM på landevei, og vi har hatt nordisk i både terreng og downhill. Så det har vært et veldig aktivt 10 år de siste 10 årene. De 15 årene var veldig kjekke, og der var vi en av 3 klubber i Rogaland som drev med sykkel, sånn at det var veldig nytt at det ble klubber ut på landet. Det var jo stort sett Sandnes og Stavanger som drev med sykkel i Rogaland. Men vi fikk sving på sykkelgruppa i Havdur, og vi arrangerte NM i 1978, og det er faktisk det eneste NM, tror jeg, hvor vi hadde seremoni uten vinneren. Ellers så hadde vi en sterk ungdomsgruppe som hevdet seg veldig godt i distriktet, med både trippel og 4-dobbelt i enkelte klasser i perioder. Og etter hvert så begynte jo May-Britt Våland å markere seg på landsbasis, og etter hvert tok både NM-gull og kongepokal. Og det var veldig stort når vi i 87 fikk kongepokal og NM-gull. Etter vi var enige om at vi skulle starte en ren sykkelklubb, og etter vi hadde meldt oss ut av Havdur, som vi for øvrig hadde veldig godt samarbeid med, men vi ville ha en ren sykkelklubb for hele Sola, og da samlet vi en gjeng her i kjelleren og etablerte et nytt styre, hvor vi satte i gang høsten 1990 og har siden holdt på i 20 år.